bil, lager masse rare lyder og... Jeg forstår at jeg er stressa. Jeg har aldri vært med på noe sånt. Tusen takk til Bergen Bilredning for å hjelpe oss. Det var veldig bra. Nå skal jeg komme ned igjen. Sånn, da får vi se om vi får fiksa bilen da, vet du. Da ser det ut som det ikke var så ille som vi trodde. Ser ut som. Ser ut som, så de skal sjekke litt mer, og så er vi veldig heldige, så kan de kanskje fikse det i dag. Det var ikke det verste som kunne skje, men... Visst nok. Det kan skje verre. Ja, så kan hende at vi skal til Austevoll likevel. Kan hende at vi blir i byen, kan hende at vi stikker hjem til Øygarden. Da har vi fått oppdatering, det er at de kan klare å gjøre det i dag. Eller de skal gjøre det i dag, vi har fått pris og sånne ting. Det var ikke den verste prisen, det kunne vært mye verre. Og de skal fikse det så snart som mulig, men det kommer til å ta et par timer sikkert da. Og så kan vi gå en tur opp til bakken. Veldig greit, da blir det kanskje helga redda likevel. Hørte du som bilen? Og bare ødelagt ting i dag. Jeg tror vi skal gå videre på turen. Det tok ikke lang tid før den ble ferdig. Det gikk jo kjempefort. Vi tok en runde rundt et sånt vannet. En runde, og så var den ferdig etter det. Under en time i hvert fall. Jeg skal ikke kjøre. Ser jeg bra ut, Pernille? Nei. Jo da. Nå er vi i Austevoll! What up? Oi, det var mye lyd. Sånn her ser det ut i Austevoll da. For de som lurte. Jeg synes det er i hvert fall veldig fint her sånn. Men det er ikke sånn... crazy landskap. Det er bare veldig sånn behagelig og fint, synes jeg. Bekkjarvik. Bekkjarvik. Der skal vi gifte oss. Eller ikke akkurat der da, men lenger bak der sånn. Men her. Løo. Løo bak der. Ja, fortsett og hei. Det klarer du. Det er ikke meningen at sauene skal komme inn på eiendommen her sånn. Det er derfor det var litt sånn veldig rart at det er bæsj her inne. Så de har vært noen sneaky bastards som har kommet seg inn. Oi! De har koset de. Dette graset var sporek på to vegger. Ja, men det er jo greit å slappe å rydde det. Det er fordi det er så mye bråk når de kommer inn, de bare Og tatt sånn der, ok, vi etter tre biter dagbladet, altså gidder ikke mer. Men jeg etter hele dagbladet. Så her skal vi være neste to dagene. Og vi skulle klippe plenen og fikse det der sånn og sånt. Men det har jo søvnet gjort, så... Da skal du bare spa bæsj. Jeg skal spa bæsj. Det blir gøy. Morgen! Du ser at gulvet i stua er helt røykelagt på grunn av bacon og egget og... Sånn da skal vi gjøre klare til å ut og arbeide i det fine regnet, fine naturen. Det blir bra. Let's go! Hvor er det trenger egentlig? Ikke er det godt. Ja. Litt av håndfull. Let's go! Da ringte Bella, vi skal ut og jobbe. Oop! Let's go! Det var vanskelig, da.
det var faktisk veldig vanskelig. Ja, nå var det på tvile. Det regnet mye ut i sted, men jeg tenkte jeg skulle i hvert fall filme litt, så... Ja, det går bra. Det er fortsatt masse drit her oppe også. Litt i hagen her sånn, og litt her, og... Her er også masse drit, som jeg ser. Så det er bare å fortsette her oppe. Jeg har slått hele stykket her nå, med ljå, for fond. Det ser ikke ut som det har gjort sånn spesielt da, for siden sauen har spist så mye. Oi, nå må jeg opp, jeg har tråkket dritet. Pernille? Hei! Jeg tror vi skal spise pinnekjøtt i middag i dag. Ja, som hevn. Det skal ikke de være. Det er veldig sannsynlig de som har gjort all driten som vi har plukket opp og spadet ut, har de gjort. Ja, de har jo bare kost seg, de. Spist mat og hva enn som var der sånn, og bæsja litt, og bæsja litt mer, og... Hvor da? Vondt? Ja, sånn halvt da. Ja, den ene sauen klarer ikke å gå, ser det ut som. Ja, det er ikke mye han klarer å gå. Ja, men det er ikke mye han klarer å gå. Så da skal Pernille ta og si fra til foreldrene sine, som da kan kanskje si fra til noen som da kanskje vet hvem som eier de sauene. Fordi de var ikke veldig gode til å se dem. Det er den nærmeste der som har vondt å la seg ned nå. Det er bare drama en helge her, sånn egentlig. Det er veldig mer som kommer til å ta det nå. Skal jeg fikse kaffen nå? Ja, nå gjør jeg det. Pernille har i hvert fall fått ringt til noen... Som kjenner noen. Som kjenner noen, som kjenner noen, som kjenner noen. Vi har ikke lyst til å gå ut og jobbe mer før vi vet hva som skjer med den lammen. Vi har ikke lyst til å drive og skremme dem eller jage sånn at den plutselig får enda mer vondt. Sånn, da er vi ferdige så vidt. For i dag. For i dag, da har vi tatt masse, jeg tror vi tok et neste tre der nede også. Tatt vekk mesteparten, så nå skal vi egentlig bare, nå skal vi egentlig spise noen knekkebrød, og så skal vi dusje og gjøre oss klar, fordi litt senere så skal vi inn til Bertsjarvik og spise god mat. Er du ikke enig? Så da, mæs! Da er vi i Bekkjarvik. Bekkjarvik. Akkurat nå så blir det helt borte for meg. Bekkjarvik. Hvordan sier jeg ikke? Ikke? Nei. Bitsja? Nei. Bekkjarvik. Der er vi nå. Bitsja. Der er vi i hvert fall nå, og nå skal vi spise. Her kommer alle til å lære meg. Hva har du fått? Sjøkrebssuppa. Hva har jeg fått? Crispy duck. Da var vi ferdige å spise middag, og med forrett og dessert, og veldig godt, veldig godt. Det var veldig god mat, og så har det kommet en... hvis vi går der sånn, så ser vi fronten av... Det er kommet en yacht som parkerte mens vi spiste mat. Parkerte, hva heter det? Latel. Den heter Pure Bliss, og den så ganske heftig ut. Og... Der er den! Nei, det var fiskebåtene. Her! Hva da? Altså, jeg sa at jeg sånn der kunne jeg hatt, en sånn yacht. Men jeg ville ikke hatt noe større enn det. Jeg ville ikke hatt et cruise-skip, sier Pernille. Det er sant da. Hvis du forsvinner 500 millioner i lotto, så er det sånn... Du kjøper en mega-yacht, men du kjøper ikke noe spesielt større enn det. Det må
vi ned til med 8 crew-personer for å styre båten, liksom. Litt sånn planlegging før man faktisk filmer, fordi nå står det 3 sauer i bussholderplassen under busstoppet. Busskuret. Ja, det var i hvert fall veldig kult, så jeg tenkte jeg skulle prøve å filme det, men jeg må planlegge litt sånn at jeg ikke bare mister alt. Men sånn det i Østevold. Det bare, det går ikke busser her, så da står bussene i busstoppet da. Busskurene. Bussene? Sauene? Sånn det her i Østevold, det går ikke busser her, og da det sauene som bruker busskurene. Nå regner det litt da, men jeg skal prøve å klare det. Jeg tror jeg vil ha fart i det, mens. Hopp, hopp. Gå ut. Ok, lykke til. Ja, får vi se da, om de kommer seg ut. Fant du det ut? Ja. Og alle der sånn står og ser på som det kan være reality show. Det beste var når jeg stod og en hel gjeng der borte og så på. Men de sprang da når jeg kom for nærmest. Men jeg stod og en gjeng på høyen der og så på. Ja, ja, men da er det greit. Da har de kommet seg ut i hvert fall. Yes. Men det er jo bra da. Drama! Oi, da vet du i hvert fall at vi må jobbe i morgen. Ja. Da det en ny dag, nå det søndag, nå skal vi fikse gjerdene. Her det, som vi tror det syndegjerdet. Vi så i hvert fall i går så hoppet det over det gjerdet der sånn. Vi skal prøve å fikse hele veien ned, og så henger det ikke, ja det henger ikke fast der engang. Vi er ferdig med delen av gjerdet. Skal vi se. Fått satt på den du-du-du-du-greiene. Nå er det ikke sikkert at de klarer å hoppe igjennom der lenger. At de bare, oh shit, her kan jeg ikke hoppe igjennom. Så vi får egentlig bare se. Jeg tror det blir bra, ja. Sånn, da var vi ferdig i Grasdalen i Austevoll. Så nå er det på tide å komme seg hjem. Pernille skal hjem til Øygarden, og jeg skal snart ta toget til Håksund igjen, og fordi jeg skal på skole i morgen. Hvis du likte det vi har gjort her i Austevoll, så sleng inn en liten like, og husk å følge Pernille på Instagram, det kommer opp her oppe. Er det greit? Ja. Ha det bra!